Bar card. Hallo YouTube, mitt navn er Bafar, og velkommen tilbake til min kanal. I dag skal jeg ha en liten sånn vlogger-slash-slash-slash-slash-slash-ting. Jeg må bare kjapt si at det blir hverken noe streaming eller noen videoer. Jeg skal til Gressvik, som ligger utenfor Fredrikstad, selv om det er Fredrikstad, det er jeg litt usikker på. Men jeg skal i hvert fall til Gressvik på en sånn greie der jeg skal... For jeg skal til Japan neste år, 2015 sommeren, 20. juni igjen nå. Og da må jeg på sånn obligatorisk greier i helgen, der vi skal ut, og tror jeg vi skal bli kjent og sånne ting. Regner litt som pokker ennå. Jeg har faktisk stoppet å regne, det liker vi. Så jeg skal det i helgen. Og mandag eller tirsdag kommer det heller ikke noen videoer. Hva skal jeg si nå? Eller, søndag kan denne gå med video. Det er spørsmålet når jeg kommer hjem, det er jeg ikke helt sikker på. Men det finner vi ut. Tirsdag så har jeg ikke tid. Kanskje blir streaming på kvelden. Så det er bra at jeg ser på den bort der forresten. Fordi jeg ser på skjermen der. Jeg recorder og det er egentlig litt dumt, men... Ja. Uansett så... Akkurat det som mer jeg hadde tenkt å si, tror jeg. Så ja, det blir ikke noen streaming eller noen videoer i helgen. Ja. Kanskje til søndag, bare begge deler. Jeg vet ikke. Det er kanskje personen kommer hjem. Kommer hjem klokka tre, så... Lager en video og redigerer den, legger ut, og så starter jeg streamen, og så streamer jeg ut i kveld. Mandag blir det hvertfall ikke noe video, tirsdag blir det hvertfall ikke noe video. Kanskje stream, men ikke video. Onsdag så blir det video. Lover. I hope I promise you now. Så ja. Så ja. Tusen takk for å se på. Legg en like om du likte det her. Kommenter under om du har noe du vil si. Og vi snakkes på senere, folkens. Ha det bra.